Vi bedre fotballspillere, men vi må ha innsatsen her. Hvis ikke så taper vi. Når jeg og Dave pusher ut, og vi skal stå høyt på dem, så må vi presse sammen, alle mann, og da snakker vi full spurt. Ikke noe halvveis. Give me a second, I'm trying to select the appropriate weapon. Watch where you stepping, those snakes all around, you know they connected. Isak heter Brodal, fra Grynløkka, og jobber som barnevernsterapeut. Alle inkludert meg selv var ræva sist. Nå viser vi faen meg at vi kan spille ordentlig fotball. Vi startet et helt nytt fotballag for å connecte folk fra hele Oslo. Brandingen har der vært veldig viktig, og Holzweiler har vært en nøkkelspiller for oss. Checking the listings. I'm always aware of your current position. I just sold out to the perfect condition. Coming alive. Whoa!